og så sett deg og lytt. Det er dronninga fra NRK og Nytt på Nytt. Har stua full av gulrøtter og komipriser. Sjekk saldoen min, er det rart jeg gliser? Går 10.000 kroner bare for å stå opp. Var Linn Skåber som fikk Petter Northug til å slå opp. Da han på hjerte til hjerte så, fikk jeg en stående applaus i hans skitrikot. Det er sånn jeg holder det nede, er grunnen til at millioner nordmenn ser på TV. Men Linn, du er jo singel! Ok, og så da, i morgen våkner jeg med Henrik Jon eller Odda. Det er deg, det er N, det er N, det er SK, det er V, E, R, Linn Skåber. Linn Skåber. En gang til. Det er L, det er I, det er N, det er N, det er SK, det er V, E, R, Linn Skåber. Linn Skåber. Linn Skåber. I all ydmykhet må jeg få lov til å si at jeg er sinnssykt fet. Etter at Foss forsvant, er det Skåber som er stjerna. De droga ned i Nydalen, den nåmerket i knæra. Wow! Og hun som før satt i Nytt på Nytt, hva het hun for noe? Anne-Katt. Jeg fikk ha sparka ut av NRK, så det smalt i stjerten. Og nå skal jeg knerte Pernille Sørensen fra knerten. De blir rundgjort, rundlurt, grilla. Ali Reza, nei, vær så snill her. Landet humor, det er som sjakk. Bare plass til en dronning, og den tronen er tatt. Bitches! Det er I, det er N, det er N, det er SK, det er B, E, R, Linn Skåber. Ja, det er fint. Linn Skåber. Jep. Det er N, det er I, det er N, det er N, det er SK, det er B, E, R, Linn Skåber. Jep. Linn Skåber. Livet er bra, jeg fortjener det. Jeg vasker ikke opp, jeg har tjenere. Tone Damli er pen, men jeg er penere. Det er ikke ironi, jeg mener det. Det er Linn Skåber, det er klart det blir action. Før jeg var 15 hadde jeg pult Thomas Gjertsen. Det var før han ble gay. Denne videoen lages av Ray K. Så helt til slutt tar vi en konklusjon. At jeg er sexy og er i min posisjon. Er det noen vil kalle vinn-vinn-situasjon? Selv kaller jeg det Linn-Linn-situasjon. Det er N, det er I, det er N, det er N, det er SK, det er B, E, R, Linn Skåber. Linn Skåber. Linn Skåber.